Historien om Valentine startet i Roma på 200-tallet, og det er morsomt at den dag i dag er blitt en sånn populær anledning til å ta vare på kjærligheten, og ikke minst den ene i livet som man elsker aller mest. På en sådan aften har vi jo også lyst til å ha med oss den kvinnelige skuespiller i Norge som kanskje i størst grad har snakket varmt om dette. Hun debuterte faktisk som mannekeng i 20-årsalderen. Hun er kåret til Norges bestkledde kvinne. Hun er teatrets store diva. Kjære publikum, ta vel imot Lise Fjellstad og Reza Agami. Er det intet annet enn en vind som suser i rosene og derpå stilner av. Men det kan også være som et ubrytelig seil som varer for livet, varer til døden. Gud har skapt den av mange slag, og sett den vare eller forgå. Ja, det sier Knut Hamsun. Og nå skal det handle om kjærlighet. Kjærlighet, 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 og bare kjærlighet. Jeg har ikke gått på en catwalk på 50 år, så dette synes jeg var ganske nifst. Men jeg kan jo våge meg litt lenger frem, for det var jo en rar følelse. Men det skal altså handle om bare kjærlighet, for kjærligheten er jo enten vi vil det eller ikke, enten vi vet det eller ikke, så er det kjærligheten som styrer og former livene våre. Det er jeg helt sikker. Og så er det, jeg har lyst til bare å lese et bitte lite dikt som handler om forventning. Det som skjer litt før den store kjærligheten slår inn. Og det er det Jan Erik Vold som har skrevet. Jeg traff ham på gaten for, det er noen år siden nå, så sa jeg, jeg har funnet et dikt, veldig, veldig fint lite dikt du har skrevet. Så, hva heter det da? Ja, det heter Teltuk, sa jeg. Ja, det skrev jeg da jeg traff koma, sa jeg. Og det går sånn, det er veldig kort. En teltduk som blaffret. En blest som fikk lerretet til å gi etter, til å gi liv. Slik sto de på hver sin side av noe og kjente blodet. Var ikke det litt fint, da? Det er dette...